Velkommen tilbake til Internasjonal mat- og gravferdsskikk lørdag. Forrige helg så hadde jeg og Hilde en tur til Hellas i matveien og også gravferdsskikkveien. Så konseptet er at hver lørdag så springer vi denne, kikker på et velkålig sted, og så er vi nødt til å lage en matrett der, og så skal jeg fortelle litt om gravferdsskikken fra det landet. Så jeg håper dere lærer noe av denne episoden nå. Klart. Ok, da får det gå. Kina. Ok, da blir det kinesisk mat, og det blir gravferdsskikken fra Kina. Å, det blir spennende. Let's go! Som i veldig mange andre land, så består Kina av mange religioner. Der er taoisme, buddhisme, der er muslimer, der er protestanter, katolikker. Der er et stort spenn av grupperinger, religiøse som ikke religiøse. Så det jeg vil ta for meg her er de kinesiske grunnleggende tradisjonene og deres gravferdsskikk. Kan dere se hva vi skal spise i dag? Kinesisk nudelsuppe. Kinesisk gravferd av tradisjonen er ofte definert av tre ting. Det ene er alder, det andre er sosial status, og det tredje er dødsårsak. Sist så fikk jeg kritikk for ikke å være med å lage maten, men i dag gjør jeg det. Alder og sosial status har mye å si. Det er et slags hierarki i gravferdssystemet, det vil si at hvis noen er ugift og ikke har barn etter seg, så har de dermed ingen barn som kan stå for eller betale for gravferden. Deres foreldre kan ikke få dem hjem for en tradisjonell kinesisk begravelse, for de er ikke definert som en eldre. Barn får dessverre heller ikke i utgangspunktet en tradisjonell gravferd i Kina. Familier som mister barn har en privat, liten gravferd utenfor samfunnet. Æra står for fall i disse typer gravferd. Det er viktig at pliktoppfyllende barn respekterer sine eldre med en riktig gravferd i henhold til kinesisk tradisjon. Hvis familien har veldig mye penger og ønsker å gjøre det, så kan de få balsamert den avdøde. De fleste buddhister kremeres og har derfor ikke behov for balsamering. I alle tilfeller så skal den avdøde vaskes, stilles på tradisjonelt vis. De bruker også talkumpudder. Og den avdøde skal kles opp i sitt fineste tøy. Alt annet tøy som den avdøde har eid skal tradisjonelt sett brennes. Fargen den avdøde skal bære i kista si vil være blå, svart eller brun, aldri rød. Rød er en farge man kommer tilbake til for også de deltakerne i gravferden som sier at rød er forbundet med feiring og bryllup. Og det vil være veldig respektløst å dukke opp i gravferden i noe rødt. Når det gjelder rødt i forhold til kista og den avdøde, så er det en gammel myte som sier at hvis man bruker rødt på den avdøde, så kommer de tilbake som et gjenferd. Litt tilbake til fargen rød. Når den avdøde blir tatt hjem på tradisjonelt vis i kista si, så må alle guder og avguder, figurerne av de, må dekkes til med rødt papir. Alle speil må også dekkes til, for det er av gammel overtro. Så sier man at hvis man ser en kiste i et speil, så vil et dødsfall ramme familien innenfor kort tid etter gravferden. Noe som ikke er ulikt en god del overtro vi har hatt her i Norge, som vi senere har kvittet oss med, men allikevel beholdt bitte litt av. For å fortelle nabolaget at det har skjedd et dødsfall, så blir det plassert en gong. Hvis det er en mann som er død, så setter man den på venstre side. Hvis det er en dame som er død, så setter man gongen til høyre side. Noen setter også et kvitt banner over utgangsdøra. Farge er viktig i kinesisk gravferdstradisjon. Farge svart er forbeholdt ektefelle, barn og svigerdøtre. Det er de som sorgen skal tilhøre nærmest. Svigersønner skal ha kvitt, i hvert fall noe som er likt. Barnebarn skal ha blå klær, oldebarn skal bære lyseblått, og de som kommer i gravferden må, som jeg sa, ikke gå i rødt, men heller ikke ha smykker eller annet bijouteri. Gravferd i Kina kan være ekstremt kostbart. Vi mener at gravferd i Norge er kostbart, men ser man seg rundt i verden, så er faktisk Norge ikke i nærheten av de enorme kostnadene det er å stå for en gravferd i utlandet. Kinesiske gravferder, så vil det være ventet at de besøkende i gravferden tar med seg en hvit konvolutt med penger. Det kan være så mye som 1000 kroner per familie som kommer og deltar i gravferden. Når kista er plassert i heimen, så er det ikke uvanlig at man setter fram en matrett.
mat framfor kista som en offergave. Ifølge riktig gammel tradisjon så tar man også hårkammen til den avdøde og knekker i to. Den ene delen legges i kista, den andre delen av hårkammen får familien behold. Det er nesten forventet at kvinner og øvrige besøkende i gravferden skal gråte høylytt. I Asia er gråte kone ennå utbredt. Se tidligere videoer på profilen min om nettopp dette fenomenet. Det er faktisk sånn at jo større formue den avdøde etterlater seg, jo høyere skal man gråte. Ikke så veldig høyt, med andre ord. Som overtroen jeg var i Norge, så henger en del fortsatt igjen i Kina. Mange som fer i besøk i gravferd setter i skål med vann utenfor huset sitt for å avverge at ånda følger de hjem etter gravferden. Også sagt at hvis man drømmer om snø eller tenner, så forutser man sine foreldre sin død. Man skal heller ikke klippe neglene til avdøde, da det kan forårsake en hjemsøkelse. Da sliter vi i begravelsesbyrået vårt, for vi klipper ekstremt mye negler i løpet av et år. Hvis noen er så uheldig at de skal gifte seg og møste noen i nær relasjon, så er det faktisk forventet at de skal utsette bryllupet 1 til 3 år. Dør du i Norge, så har du krav på gravsted i kommunen du bor i. Det skal være gratis i 20 år. Hvis du bor i Beijing og dør der, så kan det hende du må betale 140 000 kroner for å få en plass på gravplassen. De fleste buddhister blir kremert, men vil man bli gravlagt for eksempel på en av de mest populære kirkegårdene, Tianshu, tror jeg det uttales, så må man betale mellom 42 000 kroner og 420 000 kroner. Da begynner man kanskje å se tilbakeover i tid i kinesisk tradisjon og gå for hengekiste. Hengekiste er et asiatisk fenomen, og det forekommer i flere land. Her et bilde fra Filippinene. Hvorfor de gjorde det her før i tida vet man ikke riktig sikkert, men antakelsen er at man hang kisten eller lagde krypta og gravplasser i fjellsiden der folk ikke kunne komme til å forstyrre deres hvile. Nå skal vi nyte resten av lørdagskvelden. Tusen takk for at dere så på også denne episoden med internasjonal mat og gravferd. Nå skal vi se Christopher Nolan sin The Dark Knight, fordi at den er verdt å se 40 000 ganger om igjen. Neste lørdag så er jeg i Oslo. Da får vi ikke laget en video som dette. Men kanskje vi kan finne på noe på FaceTime.